Hjertelig velkommen til ukens filmsending, der vi har dette å by på. Det danses i Dancing Queen. Og Kaledat har sett Tar. Popgruppa ABBA fikk i 1976 en stor hit med sangen Dancing Queen, og nå har sangtitelen gitt navn til en ny norsk familiefilm. I Dancing Queen møter vi Mina, som faller pilatesk på danseren Edvin, som har begynt i parallellklassen. Når det skal avholdes audition for å finne et nytt dansekor, bestemmer Mina seg for å delta, men hun har et ødelagt problem. Hun kan ikke danse. Jeg lurte på om du ville lære meg å danse. Vet du hvor mye du jobber for å bli skikkelig god nå? Nei. 10.000 timer. Jeg trenger en å øve med. Vil du? I hovedrollene finner vi Liv Elvira Kippesund Larsson, Vigjar Knudsen Bjådal, Anne-Marit Jacobsen og Cengiz Al. Aldersgrense 6 år. Hva er det som har skjedd? Kan du gå vekk? For å bli en god danser, så må du skikkelig jobbe. Vil du bli best, eller du fortsetter å være en amatør? Hun har jo trent som bare det hele sin start, jo. Sin start når hun kom her og dansa som en fuckings bolledeig. Edvin? Jeg kan jo ikke danse. Mina, ja. Mina! Når er den opptaksprøven egentlig? I morgen. Nei. Nei, jeg tror jeg ikke er. I morgen allerede. Hæ? I 28 år hadde den iranske regissøren Jafar Panahi utfordret hjemlandets harde sensur og gitt oss filmer som Den hvite ballongen fra 1995, Taxi Teheran fra 2015 og Tre kvinner fra 2018. Panahis nyeste film, Ingen bjørner, handler om to kjærlighetshistorier som foregår parallelt. Den ene historien foregår i storbyen, og den andre foregår i en landsby. Felles for historiene er at parene opplever maktmisbruk og overtro fra det iranske systemet, og Panahi selv dukker også opp i filmen. I hovedrollene finner vi Nasser Hashemi, Reza Haidari og Mina Kavani, mens i Kina er, som nevnt, Jafar Panahi. Aldersgrense? 9 år. دیگه داره دیگه بابا حق بدین. یه کارگردان ممنون خروج اومده بس نشسته لب مرز. هر لحظه ممکنه یکی ببینه آنتن باشه بره لو بده. خب حالا دقیقا مرز کجاست؟ دقیقا رو مرز هست. شما دیشب رفتیم سات مرزی؟ ما اینجا محلی هستیم نمیریم اونجا میترسیم بریم اونجا راه هم نیست خیش از تو هم گام تو شهر سن در روز رو آنگار اردولن نه چو زنم کرادال خریکم دخیم کیم نظرم ده هتون نیه کار شغلم نیه ازادیم نیه لقصانه ایدی پس ارسا چی؟ بابا خیشی وجود نداره اینا به ما یاد دادن که خیش هست Fra Iran skal vi til Frankrike, der ukens tredje film, Saint Omer, foregår. En mor er anklaget for å ha myrdet sin 15 måneder gamle datter ved ettergaten på en strand, slik at datteren ble tatt av tinevannet. Den gravide forfatteren Rama følger med på rettssaken fra publikumsbenken, og hun håper å få brukt det som kommer fram i saken i en moderne tolkning av den gamle myten om Medea. Men ting går ikke helt som planlagt. I hovedrollene finner vi Kaye Kagame, Gus Jaige Malanda, Valerie Derville og Aurelia Petit, mens regien er ved Alice Diop. Aldersgrense 9 år. Et puis j'avais peur pour Lily, je voulais la protéger. La protéger de quoi?
de la malveillance. Vous avez sciemment dissimulé l'existence de cet enfant. Êtes-vous dans ma tête, dans mon cœur? C'est une fabulatrice. Je n'arrivais plus à soulever ma tête. Ma vue se brouillait, j'ai eu des visions. J'ai plus honte d'être comme elle. Comme qui? Comme ma mère. There'll be truth, say... C'est l'histoire, mesdames et messieurs les jurés, d'une femme fantôme, d'une lente disparition, une tragique descente aux enfers. Une mère et son enfant sont ainsi imbriqués, l'un dans l'autre, de manière inextricable. C'est une femme cassée, ta mère. Ukens fjerde film, Jeg har ord, en 90 minutter lang dokumentar om ord. Som det meste annet som bra, rapmusikk strengt tatt ikke nødvendig. Hva er svært med skriveri? Ja, ja! Hva er Rona der? Rapper og regissør Runar Gudnason bestemte seg for å finne ut av følgende spørsmål. Hvorfor ble jeg rapper? For å finne svar på spørsmålet reiser han til Danmark, der Gudnason treffer inspirasjonskildene sine. Han besøker også familien sin i Østa. På veien bys det på både rap og betraktninger, og Gudnason har selv regien på Jeg har ord. Aldersgrense 12 år. Det er bare mer simpelt enn du tror. Mange ord betyr mange ting, men ingen ord betyr ingenting. Og det skal bli mer musikk og drama, for denne uken har Khaledat vært på kino og sett Tar. Det var en film. Det var en film. Så jeg må si, meget imponert, men det skal jeg gå litt dypere til nå i min anmeldelse. Time is the thing. Time is the essential piece of interpretation. You cannot start without me. I start the clock. However, unlike a clock, sometimes my second hand stops, which means time stops. Ja, som nevnt tidligere så gikk jeg inn på Tar og ikke visste hva jeg kom inn til. Men som også nevnt, for en film. Og først og fremst Cate Blanchett. Har kjent henne mest og alltid likt henne som Galadriel i Ringenes herre-filmene, men rollen hennes her er like bra, om ikke bedre. Dette her var en veldig intens film som var veldig godt laget, og ved siden av godt skuespill var det veldig bra bruk av kamera flere steder, og så for ikke nevne den cinematografien. Dette her var en virkelig interessant, morsom og veldig spennende film. Veldig godt laget, og jeg må absolutt si at dette er en av de bedre filmene jeg har sett på lenge, hvor Cate Blanchett tar hovedrollen. Og det blir ingen tvil om at ternekastet blir 5. Ukens forhåndstitt foregår i Tysklands naboland, Østerrike. For fredag 5. mai er det premiere på det keiserlige dramaet Corsage. Feste. Feste. Ganz langsam zurück, kippen und dann... She was home, she was a swan, when she was out, she was a tiger, and a tiger in the wild is not tiger. Schauen Sie wieder, ob ich alt geworden bin. Meine Aufgabe ist es, die Geschicke dieses Reiches zu lenken. Deine Aufgabe ist es, lediglich zu repräsentieren. Was habt ihr vor mit Sarajevo? Die Lage dort hat sich so bald nicht beruhigt. Los jetzt! Janusz, har du noen filmnytt til meg? Det har jeg. For en tid tilbake så ble det klart hvem som har de norske stemmene i Super Mario-filmen. Og nå har det blitt klart at det er Victor Sotberg som skal stemme til Luigi, mens Kristoffer Robin Omdahl skal ha stemmen til Mario. Det blir spennende. Og så, kommer vi også til å høre Jeppe Bech Jausen som Bowser. Så det tenker jeg blir bra. Det blir nok. Men det er ikke en ting å si, vet du. Og det er...
Takk for i dag. Og vi ses neste uke.